Oh, ok da, dere kan gå ut og leke. Men pass på, Georg. Peppa og Georg liker å leke i hagen. Georg, nå kaster jeg ballen, og så må du ta imot. Georg, kan dere slutte å kikke? Georg, nå skal du kaste ballen til meg, og så skal jeg ta imot. Georg. Å nei, hikken til Georg ødelegger leken. Georg, jeg kan få deg til å slutte å hikke. Du må gjøre sånn som jeg sier. Gni deg opp på hodet og gni deg på magen. Fint! Nå er hikken din borte. Det ser ikke ut til at planen til Peppa virker. Georg, du har gjort det helt feil! Jeg vet om en annen måte å gjøre det på. Først, hopp opp og ned tre ganger på ett ben. Og så, løft armene dine opp og ned. Og rekk ut tunga. Og så, lukk øynene og snu deg rundt fort. Tre ganger. Det virket ikke det heller. Georg hikker fremdeles. Se, det blåser opp. Og når det blåser, kan dragen fly. Nå er vinden ganske sterk. Og nå er vinden veldig sterk. Georg! Åh. Forsiktig! Tusen takk, pappa. Pappa Gris får dragen til å fly høy. Hurra! Høyre, høyre! Pappa Gris er ordentlig flink. Wow! Ja, jeg er litt av en ekspert på dette. Pass deg for det treet. Dragen kan henge seg fast i det. Ta det med ro. Jeg vet hva jeg gjør. Dragen til pappa henger fast i treet. Å, nei. Ta det rolig, Georg. Pappa får ned den dragen. Hurra! ja. Forsiktig, der er det en stor søledam. Peppa og Georg elsker å hoppe i søledammer. Kan vi få hoppe i søledammen? Vær så snill. Nei, dere må ikke bli skitne nå. Og? Pass dere nå, unger. Vær nå forsiktig, pappa Gris. Jeg vet hva jeg gjør. Vær forsiktig. Bare litt lenger ut, pappa. Hva betyr alt dette bråket? Wow! Hjelp! Hva i all verden er det som skjer? For et forferdelig bråk! Og se på alt dette rotet utover gulvet. Noen kunne falle og slå seg. Noen falt faktisk og slo seg, ja. Å, kjære stakkars pappa Gris. Kom igjen, unger. La oss rydde opp litt her. Men mamma, vi leker med dukker og dinosaurer. Dere kan leke etter at dere har ryddet opp. Men det er Georg som har rotet. Er du sikker på det? Så dette er en av de fine kjolene til Georg, det da? Nei. Ja, kanskje jeg har rotet litt. Greit, jeg hjelper Georg med å rydde, og mamma Gris hjelper Peppa. Vi kan ha konkurranse. Jenter mot gutter. God idé. La oss se hvem som rydder fortest. Klar, ferdig, gå!
Haha, vi vinner! Nei, det gjør dere ikke. Sånn. Åh, hva er dette? Teddy, deg har jeg lett etter. Fort, Peppa. Legg Teddy i lekekurven. Sånn. Og så bøkene. Supert. Aviser skal i den røde bøtta, Georg. Nå som vi har samlet nok ting, så kan vi dra til gjenvinningsstasjonen. Jippi! Kom, så drar vi! Mamma Gris tar flaskene. Peppa tar blikkboksene. Og Georg tar avisene. Er alle sammen klare? Ja, Pappa Gris! Da kjører vi! Gjenvinne, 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 må vi gi bokser, flasker, avispapir. Gjenvinne, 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 må vi gi. Dette er fru Kanins gjenvinningsstasjon. Vi er fremme! Jippi! Jippi! Hallo der! Hallo, fru Kanin! Er det gjenvinningsavfall dere har? Ja, det er det! Det er flott! Sett i gang! Hva er det fru Kanin gjør? Hun gjenvinner rustne gamle biler. Wow! Hvem kan si meg hvilken kasse flaskene skal i? Den grønne! Riktig! Og boksene skal i den blå kassen. Nå var du flink, Peppa. Georg vil gjenvinne avisene. Ok, Georg. Nå kan du ta avisene. Ja. Sånn. Nå har vi gjenvunnet nok for i dag. Ja. Nå drar vi hjem. Og hvor er bilen vår hen? Bilen deres er borte. Se opp! Fru Kanin vil gjenvinne bilen deres. Kontoret mitt er i toppetasjen. Vi må ta heisen opp dit. Kan jeg få trykke på knappen? Nå tror jeg det er Georgs tur. Trykk på den øverste knappen, Georg. Oi! Heisen frakter Peppa, Georg og Pappa Gris helt opp til øverste etasje. Wow! Øverste etasje. Dørene åpnes. Dette er kontoret til Pappa Gris. God dag, alle sammen. God dag, Pappa Gris. God dag, Pappa Gris. Herr Kanin og fru Katt jobber sammen med Pappa Gris. Jeg har to helt spesielle gjester med meg i dag. Peppa og Georg. For en ære. La oss ta en omvisning. Herr Kanin, kan vi begynne ved pulten din? Ja, det kan vi godt. Min jobb dreier seg bare om tall. Jeg tar veldig viktige papirark. Jeg tar et gummistempel. Og så stempler jeg arkene. Wow! For en fin jobb herr Kanin har. Kan jeg få stemple litt? Det kan du godt. Jeg skal bare finne et ark til deg. Det er et ark her. Det er nok best at du bruker et blankt ark. Vær så god. Peppa liker å stemple med gummistempel. Jeg liker å gjøre jobben til herr Kanin. Nå går vi videre. Neste stopp er pulten til fru Katt. Miau. Hallo, Peppa og Georg. Hallo. Jobben min handler om å tegne former i en datamaskin. Så må jeg skrive ut formene. Wow! Og her er en kopi til. Tusen takk. For en fin jobb fru Katt har. Sprellemark! Sprelle, sprelle! Markene gjør frukten og grønnsakene om til kompost. Bestefar, kan vi finne flere sprellemark til komposthaugen din? Ja, det kan dere gjøre. Kom igjen, Georg, så finner vi flere sprellemark. En sprellemark. Sprelle, sprelle.
Sprellemarken min! Sprellemarken min! Har du det bra? Det må du ha! Sprellemarken min! Helt supert! Vær flink med sprellemark! Og gjør alt sammen til kompost! Og komposten kan jeg bruke. Jeg vet det, jeg vet det. Du legger et frø i jorda, legger kompost over, så vokser det til et tre. Ja, Peppa. Og når det gjelder trær, vi må gå og hjelpe bestemor Gris. Hun plukker frukt her borte i frukthagen vår. Hva slags frukt da? Vi har mange slags frukter her. Vi har hatt hagen siden jeg var en liten grisunge. God dag, bestemor Gris. Bestemor Gris! Vil dere hjelpe meg å plukke epler? Ja, bestemor! Eplene henger så høyt oppe. Så, Peppa. Bestemor og bestefar kan et lite knep som får eplene ned. Ta godt tak i treet, alle sammen. Vi teller til tre og rister treet så hardt vi kan. En, to, tre! Det regner epler! Bestemor, kan jeg og Georg få et eple hver? Ja, vær så god. Kjempegodt! Det er talentdagen. Jeg er talent for å hoppe tau, synge og danse. Jeg øvde på alt sammen i går kveld. Jeg øvde meg på å se på TV i går kveld. Det er ikke noe talent. Det er nemlig fru Gazelle sagt. Hva skal jeg gjøre da? Hvem vil vise oss talentet sitt først? Hassehull? Jeg kan slå på trommer. Jeg kan godt slå høyere. Nei, det var fint det, Hasse. Nei. Pedro Pony, hva er ditt talent? Tryllekunster. Her har vi et glass med vann. Det er vått og gjennomsiktig. Nå skal jeg få dette vannet til å forsvinne. Lukk øynene nå. Nå kan dere se. Vannet er borte. Tusen takk. Emily Elefant. Jeg skal spille blokkfløyte. Og hva er ditt talent, Katrine? Jeg kan lage en helt spesiell lyd. Brrr. Men det virker bare hvis jeg står og strekker meg på tærne sånn. Brrr. Det var veldig bra. Ja, men hva kan jeg gjøre? Kara, hva er ditt talent? Hoppetau! Men jeg skulle jo hoppe tau! Men jeg kan jo danse og synge også. Mitt talent er å synge. Blinke, blinke, stjernelill. Vil dere komme inn og få litt fruktkake? Mamma Gris har to fruktkakestykker til Susi og Peppa. Mamma, Susi har en fantasivenn. Han heter Leon Løve. Aha! Og liker han fruktkake også? Leon elsker fruktkake. Ikke vær så dum, Peppa. Det var ikke Leon. Det var jo deg. Leon vil helst ha sjokoladekake. Jeg har ikke sjokoladekake. Vil ikke Leon ha fruktkake? Han kan prøve et lite stykke. Mamma Gris gir litt kake til Susis fantasivenn. Georg leker med herr dinosaur. Dinosaur. Georg, du sitter på Leon. Georg vet ikke at Susi har en fantasivenn. Leon Løve sier at han ikke orker hele kakestykket, så Georg kan få resten. Tror du vi kan leke oppe nå? Ja, vi kan kle oss ut. Jeg spurte Leon, Peppa. Leon sier at han liker å kle seg ut. Flott! Kom da, Leon.
Peppa og Susi skal kle seg ut. Peppa vil være en fe. Jeg lover deg ett ønske. Mitt ønske er å bli dronning Susi. Og Leon Løve skal være hoffnaren. Han vil ikke være hoffnaren. Han vil være konge. Her er pappa Gris. Mamma Gris forteller at du har en helt spesiell gjest. Det er bare Susi, pappa. Er du sikker på at det ikke er noen flere, Peppa? Pass! Peppa og Georg synes det er gøy når posten kommer. Vi har fått to brev i dag. Dette er til pappa Gris. Å, så spennende. Kjære herr Gris, vennligst betal regningen snarest. Au. Hva er en regning? Det høres ikke noe morsomt ut. Ho. Nei, regninger er ikke morsomt. Mamma, er det andre brev til deg? Nei, dette er til Peppa og Georg. Wow! Et brev til Georg og meg! Vil dere komme i bursdagen min? Hilsen Zoe Zebra. Zoe har invitert Peppa og Georg i bursdagsselskapet sitt. Yippie! Nå må dere skrive et svar til Zoe for å si at dere kommer i selskapet. Kan du hjelpe oss å skrive det, mamma? Å, ja da. Peppa og Georg skal skrive et svar til Zoe. Hva vil du si til henne? Kjære Zoe. Kjære Zoe? Så vet jeg ikke hva vi skal skrive. For eksempel, vi vil gjerne komme i selskapet ditt. Vennlig hilsen, Peppa og Georg. Hvilken konvolutt skal vi bruke? Den røde. Til Zoe Zebra. Og helt til slutt, frimerke. Nå er brevet klart til å postes. Her er postkassa, og her er Hasse, Susi, Pedro, Katrine og Emily Elefanten. Alle sammen poster brev. Og her er Peppa med brevet sitt. Sånn. Men hva skjer nå da? Hallo alle sammen. Hei Peppa. Fikk du brevet mitt om bursdagsselskapet? Ja, og jeg har skrevet et svar til deg. Åh, så fin! Åh, du verden, så mange brev i dag! Og dette brevet er fra meg. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Pappa Gris har laget middag. Peppa! Georg! Nå er det middag! Det er spaghetti! Er det noe i veien, Peppa? Peppa og Susi har kranglet litt i dag. Men nå savner jeg Susi litt. Vi kan jo ringe henne. Hallo, fru Gris. Kan Peppa få snakke litt med Susi? Hallo, Susi. Hallo, Peppa. Vi kan være venner igjen. Hvis du sier du angrer. Jeg angrer på at jeg sa du jukset. Selv om jeg så at du gjorde det. Ja, da angrer jeg på at vi har vært bestevenner. Det gjør ikke noe. Det er enkelt å finne en ny bestevenn. Det er en fin solskinnsdag, og alle barna er på lekeplassen. Hassehund står på karusellen med sin bestevenn, Pedro Pony. Georg er i dumphusken med sin bestevenn, Richard Kanin. Susi Sau sitter i husken, helt alene. Peppa spiller minigolf, helt alene. Så kommer Emily Elefant. Får jeg bli med? Ja! Emily, Susi Sau er ikke min bestevenn nå lenger. Så du kan være bestevennen min. Men min bestevenn er Kara Katt. Miau. Zoe, hvis du vil, så kan du være bestevennen min. Men bestevennen min er Katrine Kanin. Georg skulle gjerne visst hva som er oppe i esken til Peppa. Hvis du vil, kan du prøve å gjette. Dinosaur! Georg tror Peppa har puttet en dinosaur opp i esken. Å, Georg, du sier alltid dinosaur til alle ting. Dessuten er en dinosaur alt for stor til å få plass i esken.
Georg klarer ikke å gjette hva som er inne i Peppas eske. Pappa Gris tørker av et bilde. Pappa, dette er min hemmelige eske. Mamma har laget den til meg. Den er veldig fin, Peppa. Hva er inni? Det er en hemmelighet. Georg prøvde å gjette, men han greide det ikke. Kan jeg få prøve? Ja. Har du puttet brillene mine oppi? Nei. Du har jo brillene på hodet. Der er de, ja. Tulle, pappa. Du må gjette ordentlig nå. Ja vel. Har du puttet mammas sko opp i esken? Niks. Og alle gjettingene er brukt opp. Peppa liker hemmeligheter. Mamma, ingen vet hva som er oppe i esken min. Og hva er det Georg har? Jeg laget en eske til Georg også, og han har fylt den med hemmelige ting. Og bare Georg vet hva som er oppi. Peppa skulle gjerne visst hva som er oppi esken til Georg. Det er så klart lekedinosauren til Georg. Nei! Lekedinosauren til Georg er ikke oppi esken. Det er alt for vanskelig. Jeg gjetter det aldri. Peppa synes ikke det er så morsomt med hemmeligheter lenger. Kanskje du skulle vise Georg en ting fra din eske, så kunne han vise deg en fra sin eske. Ok, men vi må gjøre det samtidig. Det var en god idé. Yndlingsleken til Georg er å kaste en dinosaur opp i lufta. Så fanger han når han faller ned igjen. Peppa og pappa spiller dam. Jeg vinner, pappa. Godt gjort, Peppa. Georg? Georg, hva er i veien? Dinosaur. Georg, har du mistet her dinosaur? Georg har mistet her dinosaur. Ikke vær lei deg, Georg. Vi skal finne her dinosaur. Det er en jobb for en detektiv. Pappa, hva er en detektiv? En detektiv er en veldig viktig person som er flink til å finne ting. Jeg er veldig flink til å finne ting. Alright, Peppa er detektiven. Georg, jeg er detektiv. Jeg skal hjelpe deg å finne her dinosaur. Kanskje detektiven skulle stille Georg noen enkle spørsmål? Georg, hvor er her dinosaur? Georg vet ikke hvor her dinosaur er. Detektiven kunne prøve å gjette hvor her dinosaur kan være. Jeg vet det. Jeg vet hvor han er. Georg er alltid her dinosaur med i badekaret. Derfor er herr dinosaur i badekaret. Herr dinosaur er ikke i badekaret? Å. Jeg vet det. Jeg vet hvor herr dinosaur er. Georg har alltid med seg herr dinosaur opp i senga om kvelden. Her er tomatene, mamma. Godt gjort, Peppa. 1, 2, 3, 4. Fint. Legg dem opp i vogna. Jeg fant tomatene. Godt gjort, Peppa. Tomater. En ting mindre på listen. Hva er det neste på listen? Spagetti. Spagetti. Det er riktig, Georg. Men man sier spagetti. Spagetti. Spagetti er det Peppa og Georg liker best. Jeg lurer på hvor spagettien er. Jeg ser den. Denne veien. Spagetti, se mamma. Her er spagettin. Det var fint, Peppa. Legg den bare opp i vogna, du. Ja, mamma. Spagetti. Georg, det heter spagetti. Spagetti. Hva er det neste på lista, Peppa? Potetgull. Potetgull står ikke på lista. Vi har nok av potetgull hjemme, Peppa. Gjett det en gang til. Jeg kan ikke huske det. Kan du huske det, Georg? Dinosaur. Dinosaur? Georg, det finnes ikke dinosaur i matbutikken. Nei, Georg.
Det neste som står på lista er løk. Løk? Ja, nå husker jeg det. Her er de. Det var fint. 1, 2, 3, 4. Løk. Veldig bra. Det er nesten alt på lista vår. Det er enda én ting på listen. Se, der er det en liten andedam. Mamma, kan vi gi henne med mat? Ja, dere kan gi dem resten av brødet vårt. Peppa og Georg liker å gi hendene mat. Mamma, jeg tror du vil ha litt mer. Det der var den siste brødbiten. De har sikkert fått nok. Og det var leit, fruen. Men vi har ikke mer brød. Hendene vil ha mer mat. Ja, sånn gikk det med pappa gris og treningen hans. Ma? Er dere der igjen? Peppa sa jo det. Det er ikke mer brød. Mamma, vi har jo jordbærkake. Ja, hvis det er litt grann igjen, kan du gi det til endene. Alle liker jordbærkaken til mamma gris. Hva? En veps! Jeg hater veps. Usch! Gi deg nå, mamma gris. Det er jo bare en liten veps. Bort med deg, veps! Bare stå rolig, mamma gris, så flyr den snart sin vei. Ser du? Alt du trengte å gjøre var å stå stille. Hæ? Gå vekk! Hva? Hjelp! Husk! Få den vekk fra meg! Jeg håper ikke vepsen stikker pappa. Se til å komme deg vekk! Nei, pappa løper alt for fort til at vepsen tar ham igjen. Vi må spise kaken vår før vepsen kommer tilbake. Å nei, vi glemte endene. Demi, plie! Så et lite hopp. Petit jeté. Med ynde og skjønnhet. Petit jeté. Petit jeté. Yndig og vakkert. Ballettimen er kjempemorsom. Løft armene. Lat som dere er vakre svaner. Hva slags lyd tror dere en svane lager? Mjau. Nei. Yndig og vakkert. Peppa elsker å danse. Alle elsker å danse. Mamma, mamma. Alle danset som svaner. Peppa var veldig flink. Jeg måtte danse yndig og vakkert. Nei, men så fint da. Kan jeg vise deg hva jeg gjorde? Vi går hjem først. Da kan du vise det til både pappa gris, Georg og meg. Ha det. Mamma gris skal snu pannekaken rundt. Hurra! Du kan jo kaste den høyere. Du kan få vise oss når du skal snu din egen pannekake, pappa gris. Den første pannekaken er til Georg. Mamma gris heller litt sirup på pannekaken til Georg. Herlig! Den neste pannekaken er til Peppa. Hurra! Du kan kaste den høyere. Du får sjansen til å vise meg når du skal snu din egen pannekake, pappa gris. Sirup, takk.
Herlig. Denne pannekaken er til mamma gris. Hurra! Du kaster dem fortsatt ikke høyt nok, mamma gris. Den neste pannekaken er din, pappa gris. Så nå kan du vise oss hvordan det skal gjøres. Herlig. Er alle klare? Hemmeligheten med å lage en god pannekake er å kaste den høyt opp i lufta. Og en, to, tre. Hoppla! Tomme pappa. Oi, det var kanskje litt for høyt. Så synd! Det var den siste pannekaken. Det burde være en enkel sak å få den ned. Nei, pappa gris klarer ikke å nå pannekaken. Ikke vær redd, pappa gris. Jeg tror jeg vet en måte å få den ned på. La oss gå opp i annen etasje, barn. Hallo? Bestefar gris, vær så god. Bestefar gris, vi har kjørt oss bort litt på veien til det forblåste slottet. Ha-ha, er det pappa gris som leser kartet? Ja, pappa gris leser kartet, og akkurat nå er han litt sur. Jeg er ikke sur. Dette er den beste veien. Hold hovedveien til dere ser det forblåste slott over dere. Tusen takk, bestefar gris. Vi følger hovedveien og ser etter det forblåste slottet. Som jeg tenkte. Er det et slott? Ja, det er det forblåste slottet. Kom igjen, bil! Kom igjen, bil! Du klarer det! Hurra! Peppa og familien hennes er fremme ved det forblåste slottet. Det er så høyt! La oss gå inn! Utsikten fra toppen er fantastisk! Se på den utsikten! Mamma, er det bestemor og bestefars hus? Ja, det er det! Oi, det er så langt vekk! La oss kikke i kikkerten! Får jeg se først da? Ja, men Georg må se etter deg. Oi! Kikkerten gjør at alt ser større ut. Jeg kan se bestemor og bestefar. Se der, Georg! Bestemor gis, bestefar gis. Georg vinker til bestemor og bestefar. Tomme Georg. Bestemor og bestefar er alt for langt borte til å se at du vinker. Jeg vet det. Vi kan ringe dem. Hallo? Bestefar gris, vi kan se dere fra det forblåste slottet. Vink til oss. Bestemor og bestefar vinker til oss. Gris kommer med Klara. Hun skal være hos Peppa og familien hele dagen. Klara er kusinen til Peppa og Georg. Klara er litt eldre enn Peppa og Georg. Hallo, Klara. Hallo, Peppa. Hallo, Georg. Ho-ho-ho. Ser dere senere. Skal vi leke en lek? Ja, vi leker sisten. Peppa elsker å leke sisten. Leker du sisten fortsatt? Det er jo en lek for småbarn. Åh, vi leker bare sisten fordi at Georg liker det. Greit, da spiller vi det for Georgs skyld. Spiller dere med ordentlige regler eller babyregler? Ordentlige regler. Jeg begynner. Du har den, Peppa. Fang meg hvis du kan. Peppa har den og må ta Klara og Georg. Klarer ikke å fange meg. Jeg klarer lett å fange deg. Du er så liten. Det er urettferdig. Du hjelper Georg. Det er fordi han er liten. Vil du at jeg skal hjelpe deg? Nei, jeg trenger ikke hjelp. Jeg er stor jente akkurat som deg. Kom igjen, Peppa. Prøv å fange oss. Klarer ikke å fange oss. Klarer ikke å fange oss. Dette er en dustelek. Skal vi leke noe annet? Greit. Jeg kan en skikkelig fin lek for store barn. Den heter slurev. Slurev? Jeg vil spille slurev. Hva er det? En person er den slue reven. Og den andre kryper mot ham. Jeg vil være slu rev. Peppa er den slu reven. Når hun har ryggen til, lister de andre seg mot henne. Men hvis Peppa snur seg og ser noen bevege seg, må det gå tilbake til start.
Georg, jeg så deg. Tilbake til start. Tok deg. Jeg vant. Dette er parken. Vi er fremme. Yippie! Mamma, hvorfor er alle bladene våte og gule? Det er høst nå, Peppa. Om høsten blir været kaldere, og bladene skifter farge. Prrr, som det blåser. Vi sparker ball og holder oss varme. Ja! Min tur. Den skulle da ikke gå den veien. Vinden blåser ballen av gårde. Ballen er i andedammen. Jeg bruker den i kjeppen for å nå den. Bare litt lenge, pappa. Vær forsiktig, pappa gris. Ikke vær redd. Jeg har nesten... Pappa, er vannet kaldt? Ja, litt grann. Vinden har blåst ballen opp av dammen. Det var flaks. Ja, det var jammen flaks. Det begynner å blåse enda mer. Hold på luene deres. Nei, vinden tok med seg lua til Georg. Så, Georg. Pappa får nok tak i lua di. Fort deg, pappa! Den er i det lille treet. Jeg får klatre opp og hente den. Treet er alt for tynt til å tåle vekten din, pappa gris. Så, hvordan skal vi få lua ned? Enkelt. Jeg bare rister litt på treet. Kanskje jeg må riste litt hardere. Oi! Georg liker trekke opp båten sin. Mamma, kan du trekke opp båten min? Din båt trenger ikke å trekkes opp, Peppa. Peppas båt er en seilbåt. Vinden blåser den framover. Jeg liker ikke båten min. Den gjør jo ingenting. Det er fordi det ikke blåser i dag. Kanskje den bare trenger litt hjelp. Jeg skal puste og pruste og blåse båten din av sted. Hurra! Den gikk veldig fort. Peppa liker seilbåten sin. Her er Peppas venn, Susi Sau. Hei alle sammen. Hei Susi. Vi leker med båtene våre. Jeg har med speedbåten min. Må den trekkes opp? Nei, den har batterier. Susis speedbåt må ha batterier for å gå. For en fin speedbåt. Unnskyld, fruan. Her er Hasse hund med bestefar hund. Hei alle sammen. Hei. Hallo, Hasse. Se på den nye julbåten bestefar har lagd til meg. Du verden, det var fine greier. Hva driver den? Den er dampdrevet. Jeg bare slår på denne spaken. Wow! For en fantastisk julbåt. Her er Katrine Kanin med moren sin. Hallo alle sammen. Hei Katrine. Vi leker med båtene våre. Skulle ønske jeg hadde en båt. Katrine Kanin har ingen båt. Ost, lof, tomater og vann. Au revoir, Elfi. Jeg kommer og enter deg i morgen kveld. Hvor skal jeg sette Elfis bagasje? På rommet mitt. Helt øverst i huset. Er disse tingene bare for en overnatting? Ja, visst. Det er derfor jeg bare pakket en liten veske. Og Elfi er her for å øve seg i å snakke norsk, så alle må hjelpe henne. Ja, mamma. Først må jeg beklage at jeg ikke snakker norsk så veldig godt. Du er slett ikke verst. Det var snilt, monsieur Gris.
Men kan jeg stille deg et lite spørsmål om det å snakke norsk? Selvsagt. Jeg er ekspert i å snakke. Bare spør. Er delt infinitiv på norsk en form for uregelmessig verb eller et pronomen? Det er blitt ganske sent. Skal vi sette opp Elfis seng? Mamma, mamma! Kan Elfi få sove i min seng? Med en pute i hver ende? God idé, Peppa. Peppa og Elfi sover i hver sin ende av samme seng. Ja, dere. Da sier vi god natt. Du får en travel dag i morgen. Elfi skal besøke lekegruppa di. Wow! Dormez bien. Dormez bien er sov godt på fransk. Jeg er ikke trøtt, jeg. Vi kan synge en sang som gjør oss søvnige. Ja! Frère Jacques, Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonne le matin. Elfis fine franske sang har fått alle til å sovne. Nå kommer toget! Tut-tut! Frøken Kanin er togfører. Stig på! Puff og vi sier tusen takk. Hei, hei! Her er aktivitetsarkene. Barna skal se alt som står på arkene. En båt. En signalstolpe. Og en tunnel. Jeg kan se trær. Står det trær på lista? Nei. Der ser jeg skyer. Står det skyer på lista? Nei. Der ser jeg bestefar hund. Si på høy! Hallo, bestefar hund! Står bestefar hund på lista? Dumme Peppa. Bestefar er jo ikke på lista, da. Men han kjører jo en båt. Og en båt står på lista. Hurra! Barna huker av båt på aktivitetsarket. Billettene, takk. Herr Kanin skal se at alle har billetter. Jeg har visst mistet billetten igjen. Åhå, åhuff, åhuff. Der er billetten din, Pedro. Du satt på den. Nå må du ikke miste den igjen, Pedro. Toget går sakte oppover bakke. Toget går fort nedover bakke. Fru Gaselle, jeg begynner å bli kvalm, jeg. Kan jeg få lov til å gå foran? Ok, Pedro. Du kan få gå foran i toget. Ja! Dum-da-dam-dam-la-di-da! Nei! Hallo, Pedro! Føler du deg litt uvel? Vil du styre toget en liten stund? Ja, gjerne! Her kommer Katrine Kanin med lillebroren sin, Richard Kanin. Hei! Hallo, hallo! Kan jeg også bli med på karusellen? Hopp på, Katrine! Vi snurrer ekstra, ekstra fort, da! Richard Kanin vil også være med på karusellen. Hvis Richard blir med, da kan vi ikke snurre så fort. Richard kan leke med Georg, han! Richard, vil du leke med Georg? Nei! Georg har en dinosaur akkurat som din. Kom, så går vi og ser. Richard Kanin er like gammel som Georg. Richard vil se på Georgs dinosaur. Dinosaur. Georg, får Richard leke med dinosauren din? Nei. Richard, får Georg leke med din dinosaur? Nei. Georg og Richard vil ikke dele dinosaurene sine. Georg? Det blir mye morsommere hvis du deler. Det var veldig snilt av Georg. Dinosaur! Georg liker ikke å dele. Richard, la Georg ha dinosaurene nå. Richard liker heller ikke å dele. Hva er det dere gråter for? Georg og Richard gråter alltid når de leker sammen. De er alt for små til å leke ordentlig sammen.
Kan dere som er større lære dem å leke sammen? Å ja, vi kan hjelpe dem å lage et sandslott. God idé. Da går vi til sandkassen. Georg og Richard elsker sandkassa. Georg, Richard, i dag skal dere lære å lage sandslott. Oi! Peppa, sommerfuglen tror du er en blomst. Jeg er ikke en blomst. Jeg er Peppa Gris. Den er så pen. Jeg vil være en sommerfugl. Peppa leker at hun er en sommerfugl. Jeg er en liten sommerfugl. Georg vil leke han også. Georg, jeg er sommerfuglen. Du kan være noe annet. Jeg har da. Du kan være en buktende mark. Se, jeg er en sommerfugl. Å, kjære. Georg har ikke lyst til å være en mark. Han vil være en sommerfugl. Georg, da jeg var en liten grisunge, likte jeg å leke at jeg var en mark. Det er ganske lett å være en mark. Nå skal jeg vise deg. Først må du legge deg ned på bakken. Så må du bukte deg omkring. Jeg er en buktende mark. Georg og bestefar Gris synes det er kjempegøy å leke mark. Jeg er en liten sommerfugl. Jeg er en liten sommerfugl. Se, jeg er en sommerfugl. Ja, Peppa, du er en nydelig sommerfugl. Bestefar, hva er det dere gjør? Vi er buktende marker. Frøken Kanin har malt Peppas venner som tigre. Se der, ja, Susi. Nå ser du ut som en tiger. Tusen takk, Frøken Kanin. Jeg liker fjeset ditt, Susi. Er du en pusekatt? Nei, jeg er en tiger. Peppa, vil du male ansiktet ditt? Ja, takk. Kan jeg bli en elefant? Å, kjære, jeg kan ikke male elefanter. Jeg kan male tigre. Ja, en tiger, takk. Se der, ja, Peppa. Nå er du en tiger. Jeg er en tiger. Georg, hva vil du være da? Dinosaur. En dinosaur? Hva med en tiger i stedet? Jeg er flink med tigre. Jeg er en tiger. Det er jeg jo. Tiger sier ikke voff, voff. Hvordan vet du det? For tiger er store katter. Miau. Og jeg er en katt. Kara, kan du vise oss hvordan tigre er? Ok. Tigre kryper veldig, veldig langsomt. Og så hopp. Hopp. Tigre liker å slikke seg rene. Men best av alt, når tigre er glade, så maler de. Hallo, barn. Du store, alle er tigre. Og jeg lærer dem å bli ordentlige tigre. Hva vil dere små tigre gjøre nå, da? Dinosaur! Ja, det er sant. Vi må finne en dinosaurballong til Georg. La oss få ballonger til alle sammen! Hurra! Hvis du legger tanna under puta i kveld, så kommer tannfeen. Tannfeen tar tanna di, og i stedet legger hun en skinnende mynt der. Når jeg blir stor, så vil jeg bli en tannfe. Og hva vil du bli når du blir stor, Georg? En dinosaur. En dinosaur. Fort, Georg, det er sengetid. Vi må ikke glemme tannfeen. Før de legger seg, pusser Georg og Peppa tennene. Peppa, hva er det du gjør?
Jeg børster tanna mi så den er fin og ren til tannfeen. Peppa kan nesten ikke vente med å komme til sengs. Og så legger hun tanna si under puta så tannfeen kan hente den. God natt, Peppa og Georg. God natt, mamma. God natt, pappa. God natt, mine små griser. Georg, jeg kommer ikke til å sove. La oss være våkne hele natta og se når tannfeen kommer. Denne tannfeen er veldig sen. Tannfeen tar seg sannelig god tid. Og blir av den tannfeen. Hva er det for en lyd? Er det tannfeen? Georg, kan du høre noe? Åh, Georg. Åh, det var bare Georg. Han var så trett at han sovnet. Georg vil ikke ha på seg sydvesten sin. Peppa! Georg! Kom inn nå! Det regner for mye til å leke ute nå. Åh, Georg, hvor er sydvesten din? Georg er blitt forkjølet. Åh, stakkars lille Georg, du høres ikke bra ut. Ikke vær redd, jeg ringer doktor Brunbjørn. Du snakker med doktor Brunbjørn? Jaha. Du får legge Georg, så kommer jeg innom. Takk for det, doktor Brunbjørn. Adjø! Må Georg kjøres på sykehus og få medisiner? Nei, han må bare gå og legge seg. Åh, så Georg er ikke egentlig ordentlig syk. Åh, så innmari ekkelt! Stakkars Georg, nå må vi få deg i seng. Georg, nå må du holde sengen en stund. Nei. Georg vil ikke holde senga. Hatsju! Georg, du må holde senga til du er bedre. Hvorfor det? Fordi du må holde deg varm. Hvorfor det? Fordi doktor Brunbjørn sier det. Hallo, hvor er pasienten min? Gap opp og si A. Georg er litt engstelig. Peppa, du er stor og modig. Kan du vise Georg hvordan han sier A? Det er klart. Georg har en forkjølelse. Trenger Georg medisiner? Nei, men han kan få et glass varm melk ved sengetid for å hjelpe ham å sove. Får vi komme inn? Nei, for dette er gutthulen. Den er bare for gutter. Men jeg liker sånne slott. Slott er ikke like fint som trøyter. Kom, jenter. Jeg er kongen på slottet. Og alle slott må ha et flagg. Wow! Oi, de har et flagg. Vi trenger ikke et tåpelig flagg. Her kommer bestemor Gris. Hei, jenter! Har dere lyst på noe? Kan vi få et flagg? Og det må være bedre enn det guttene har. Jeg skal se hva jeg finner. Jeg er kongen på slottet. Ho-ho! Alle slott må ha en telefon. Hold denne. Hold dette snøret stramt, så kan dere snakke med guttene. Vi vil ikke snakke med guttene. Og vi vil i hvert fall ikke snakke med jentene. Bestemor Gris har funnet et flagg til jentehytta. Denne kjolen blir et fint flagg. Tusen takk, bestemor. Det er ikke så fint som guttenes flagg. Skulle ønske vi var i slottet. Alveprinsesser bor i slott. Hvis jeg var en alveprinsesse, ville jeg bodde i en trehytte. Kan vi komme bort til dere? Vær så snill. Bare hvis dere sier at slottet vårt er best. Slottet er best.
Jeg blir her i trehytta mi. Slottet er supert! Huff da, det regner, og slottet har ikke noe tak. Det er morgen. Peppa og Georg skal besøke Katrine Kanin i dag. Mamma Gris kan kjøre, så skal jeg lese kartet. Er du sikker på det? Vi kjører oss alltid bort når du leser kartet. Vi kommer nok frem. Ja vel. Er alle sammen klare? Ja, mamma Gris. Så la oss dra! Peppa og Georg er veldig spente. De har aldri vært hos Katrine Kanin før. Pappa, er det langt igjen? Ifølge kartet bor Katrine på den neste haugen. Dette var merkelig. Det er her Katrine Kanin skulle bo. Vi har kjørt oss bort. Det er bare et gulrotbedd her. Hvor er det Katrine Kanin bor, hen, tro? Hei, alle sammen! Hei, Katrine! Skal vi leke sammen på soverommet mitt? Soverommet? Men hvor er huset ditt, da? Peppa kan ikke se Katrines hus noe sted. Denne haugen er huset vårt. Det heter en kaninhule. Jeg skal vise dere. Ha det så lenge. Ha det, pappa. Kom inn. Vi har ingen trapper, men vi har tunneller. Wow. Katrines hus er litt annerledes enn Peppas. Her er soverommet vårt. Wow. Der er seng og et vindu og en lekekasse, akkurat som oss. Ja, klart det. Jeg liker huset ditt. Skulle ønske jeg var en kanin. Jeg har det. Skal jeg lære dere begge å være en kanin? Ja, gjerne. Først må dere rynke på nesa og pipe. Sånn her. Squeak, squeak. Squeak, squeak. Veldig bra, Peppa Kanin og Georg Kanin. Peppa og Georg har funnet en sørledam. Peppa og Georg elsker å hoppe opp og ned i sølepyter. Jeg først! Det er så kaldt at pytten er blitt til is. Det er veldig glatt. Det er ikke noe morsomt. Så kommer mamma og pappa Gris. Flott! En sølepytt! Pappa Gris elsker å hoppe i sølepytter. Stopp, pappa! Oi! Det var nære på. Godt at jeg har så god balanse. Pappa, sølepyttene er bare is i dag. Vi kan ikke hoppe i dem. Blås i det. Vi kan mate endene med brød. Ja! Peppa og Georg liker å mate endene. Hallo, ender. Vi har litt brød til dere. Endene liker brød. Oi. Det er så kaldt at dammen er blitt til is. Og isen er veldig glatt. Unnskyld at vi ler fra den. Men det så ganske morsomt ut. Det begynner å snø. Snø! Peppa og Georg elsker snø. Georg, vi fanger snøfnugg. Peppa og Georg fanger snøfnugg. Georg har fanget et snøfnugg. Peppa har fanget et snøfnugg. Peppa må velge en leke til loppemarkedet. Peppa, har du bestemt deg? Du behøver bare å velge én leke. Ja, og den bidrar til å betale for nytt skoletak. Ok, da vil jeg gi bort herr dinosaur. Herr dinosaur er favorittleken til Georg. Peppa, du kan ikke gi bort herr dinosaur. Kan jeg ikke? Nei. Nei, det er sant. Unnskyld, Georg. Dinosaur. Kan du ikke gi bort det gamle troll i eske? Ok, nå er det din tur, pappa. Hva? Alle må gi bort noe til loppemarkedet. Jeg gir denne hatten, og Georg gir ballen sin.
Hva skal pappa gi to? Jeg vet det. Han kan gi TV-en. Ikke TV-en, vel? Nei, den bruker vi for mye. Jeg har det! Pappas stinkende tøfler. Nei, lukter for vondt. Ja, jeg vet det. Pappas gamle stol. Men den er antikk. Hva betyr det å være antikk? Det er når noe er veldig gammelt og verdifullt. Men du fant den jo på fyllinga, pappa gris. Den er ikke verdt noe. Den blir mye verdt når jeg får lappet den. Det har du sagt i evigheter, pappa gris. Nå har jeg det. Jeg gir disse fine sokkene jeg fikk av bestemor. Fint. Jeg har kommet for å hente tingene deres til loppemarkedet. Her er de. Tusen takk. Og vil du ha med denne gamle stolen?